Takk for det, president. Fra Høyres side har vi gjort det ganske klart at for å sikre fremtiden og fremtidige gode tjenester, også i alle kommuner, for å sikre at flere kommuner i fremtiden kan være gode og sterke lokalsamfunnsutviklere, og for å sikre at vi får en kommunesektor som vi også kan få til å gi større lokal handlefrihet og mindre statlig overstyring, så trenger vi en kommunereform. Så jeg mener vi har begrunnet at ja, vi ønsker en kommunereform, og vi har begrunnet hvorfor. Det som er oppsiktsvekkende fra noen av de siste innleggene, president, vi har hørt særlig fra Senterpartiet, som bedyrer at man for kommunesammenslåinger. Selvfølgelig hvis de frivillige. Men hvis vi ser bort fra prosessen, så har vi enda ikke fått hørt et eneste ord fra Senterpartiet. Hvorfor man? Altså, hvorfor man er for kommunesammenslåinger? Hvilke utfordringer er det Senterpartiet ser som gjør at det er nødvendig med kommunesammenslåinger? Det har vi altså ikke hørt et eneste ord om. Så jeg kan oppsummere, president, med at vi er for en kommunereform, og vi klarer å begrunne hvorfor. Senterpartiet sier at de er for en kommunereform, men har egentlig ingen grunner for det.